Nå skal vi forklare hvordan vi installerer Avara Moist fuktvarslingssystem. Tenk på dette som nettopp fuktvarslingssystem, det ikke en alarm. Det et verktøy for å tidlig detektere lekkasjer, slik at vi kan unngå alvorlige fuktskader. Det hele hensikten. Du følger med et antal 12 sensorer med et modem i en Avara Moist pakke, eller i en premium pakke som har det samme innholdet, pluss resten av alarmen. De kan fungere frittstående hver for seg, Avara Moist og de andre pakkene. Og de kan kombineres. 12 sensorer er nok til en liten opp til mellomstor enhet. Det er veldig forskjellig på punktene vi skal montere sånne sensorer. Og der er det forhandlers kunnskap som kommer til å spille en viktig rolle for riktig plassering av disse her. For det er de som kjenner din modell, hvor den lekker først. Og det, hvis vi setter sensorer der, som det er kjent at det er størst sjans for å få lekkasjer, så har vi en stor mulighet for å påvise en lekkasje tidlig, og derigjennom unngå en alvorlig fuktskade. Og nettopp det skal brukes positivt, så vi skal snu det negative som er med en lekkasje til en positiv henvendelse, hvor vi skal ordne et potensielt problem så tidlig som mulig. Denne modellen her sånn har sine punkter hvor den lekker først. Og det vet som sagt forhandlernes teknikere. Og de installerer da disse på de punktene. Ellers så er det standard steder å tenke på, sånn som i bunnen av vinduer, rundt takluker, i hjørner i lasterommet. Det er sånne steder som forhandlernes teknikere vet veldig godt om. Det er først og fremst der vi setter i. Og så er det en veldig viktig ting. Benytt anledningen nå til å montere sensorer bak paneler hvor man ellers aldri måler fuktighet. Rett og slett fordi at det står et panel der. Du kommer ikke til med måleinstrumenter. Ta den jobben det er, den ekstra jobben det er der og da, den ene gangen, og montere sensorer bak paneler. I skaper, overskaper for eksempel, som har bunnplate. Det er ikke mange sekundernes arbeid å fjerne plata og sette sensorer bak. Spesielt viktig oppe i hjørnet på en halvintegrert bil for eksempel. Hvor det er et svagt punkt mellom karosseriet og bodel. Og ofte så er det en plate i bunnen av skapet der. Ta vekk plata, sett opp sensor, sett plata på igjen. Lønner seg. Det er veldig stor forskjell på alvorlighetsgraden av en lekkasje som du detekterer tidlig med en sånn, eller aldri når du måler manuelt. Hvor ikke du ser lekkasjeproblemet før det har blitt råte langt nedover veggen. Rundt takluker så er det ofte en bred ramme, og svært ofte så er den svært enkelt å demontere. Noen ganger så er det bare å ta tak i den og nappe den av, andre ganger så er det et par skruer i tillegg. Men uansett så er den veldig rask å ta av, og når du har tatt av den, så setter du et par sensorer, en eller to, rett i treverket som omkranser utskjæringen til luka, og setter dekselet på igjen. Da er sensorene skjult, og de står og måler på et sted hvor du detekterer fuktighet veldig fort. Det at de står rett inn i treverket gjør at de detekterer fukt, selv om ikke fukten er nøyaktig der sensoren står. For treverket trekker fuktighet, og det vil bli en økt fuktighet et godt stykke unna der lekkasjen er. Så en detektor vil være effektiv. Selv om det tar litt lengre tid, så vil den være effektiv og kunne påvise fukt. Og spesielt når den står på et sted hvor det ikke kommer til med manuelt målutstyr. Disse sensorene monterer jo sånn at de måler inni konstruksjon. Det hullet vi borer blir en luftlomme, og så er det noen spalter i denne proba som slipper inn luftfuktigheten fra måleobjektet og inn til sensoren inni her. Og det er dobbeltsidig teip her sånn, som forsegler hullet, sånn at vi måler inni konstruksjonen og ikke i rommet rundt. Og når vi monterer de, så er det ofte helt inntil en kant eller noe sånt. Da har vi rigget til et verktøy sånn som dette her. En fleksibel bitsholder med et 6,5 mm bor som er kappet til 2 cm lengde.
veldig kjekt å komme til med. Så du kan komme til på trange steder og helt inntil vegger og sånt noe. Kontakter oss, så kan vi skaffe deg en sånn som dette her, sånn. Disse sensorene måler relativ luftfuktighet, og det noe annet enn absolutt fuktighet, som vi vanligvis måler med slike måler med pigger på. Og, så du kan ikke sammenligne tallene direkte, det ingen omregningsfaktor mellom absolutt og relativ luftfuktighet. Og grunnen til at vi måler relativ luftfuktighet at det sier egentlig mer. 20% absolutt fuktighet i kaldt klima, det kan slå kondens, mens 20% absolutt fuktighet i et varmt klima ikke noe problem. Så det bedre og mer pålitelig tall å bruke relativ luftfuktighet. Fuktsensorene trådløse og har innbygd batteri som aldri behøver å byttes. Vi estimerer en levetid på en sensor med batteri på ca. 15 år.